Atle her er jo blodaktuell. Altså, det er så mye greier. Det er liksom, han dubber filmen Trolls, han er aktuell som Beat for Beat-programleder, han er musikkansvarlig for Marcus og Martinus, har egen YouTube-kanal og er sexy på Instagram. Jeg har lyst til å snakke med deg om en ting. Ja. Beat for Beat. Ja. Om Instagram-profilen din. Fordi at vi må, den Instagram, jeg er veldig fascinert over den. Kose meg veldig med den. Du legger jo ut mye liksom, bilder av deg selv og sånn. Kanskje litt mer før. Lettkledde liksom, treningsbilder. Sånn. Hva er liksom, prosjektet bak den instaen din? Nei, altså, man må jo by på seg selv. Sånn. Ja, det gjør du også. Ja, men det er som Morten Ram sa i innslaget her, det er alltid så mye filter ja. I TV-verden og liksom, medier. Og, men på Instagram, vet du... Nesten gjør hva du vil. Hva synes du om Atles Instagram, Tara? Jeg husker du la til det der rumpebildet hvor det står sånn. Ja. Og så husker jeg sa til venninna min, er det her vanlig? For jeg vet jo at det er vanlig å stå på fjell og vise rumpe. Men det var veldig trent rumpe, så jeg tenkte, er det her egentlig vanlig? Rumpa eller fjellet eller bildet? Eller... Fjellet? Fjellet, selvfølgelig. Fordi det var, du har... Man følger Atle for å se deilig mannfolk. Ja, det er. Man følger det er så. Det er så. Det er så. De 40-åringene og oss da. Man gjør det. Spesielt deg, du er 30. Hvor gammel er du, Atle? Jeg er 27. Nei, Gud, han er ung. Men i sommer så hadde jo du og komiker Martin Beyer-Olsen en slags greie på Instagram. Beyer-Olsen. Hva er det? Jeg synes det er så gøy å si feil. Beyer-Olsen. Du er veldig flink. En slags sånn Insta. Han la ut bildene inne på Instagram, og det var, ja. Hva var greia der egentlig? Nei, jeg vet ikke helt. Han skulle sikkert tøffe seg litt, ja. Og ha det morsomt ja. På min bekostning, og fremstille meg som teit. Ja. Og det er jo veldig hyggelig, men for det første er der, så er det veldig dårlig humor. Ja. Så jeg ble litt skuffet over hans. Og da svarte du med det der fjellbildet, ikke sant? Ja, så da tenkte jeg, men da må jeg prøve å være morsom tilbake. Ja, og så skrev jeg, you crack me up, tagget han midt i sprekken, sa... Mic drop, snakkes. Det var et godt innsats her. Mm. Ja. Og det ble stille. Og du fikk mye mer likes enn det. Ja, og han ble stille. Hvor mange likes fikk du? Det var mange. Nærmere 6, ja. Et sted mellom 6 og 7000. Å, herregud. Og da blir man lykkelig, vel? Hæ? Man blir det. Når likes har redd igjen. Hæ? Se her, da. Nydelig er det på Instagram, Atle. Flink er det på TV og på teater og på scenen og sånt. Jeg bare ønsker deg lykke til å fortsette å være med fin og flott på internett. Ja, nei, men da begynner jeg bare nå. Begynn nå, du. Å, det var... Nå smilte Morten. Ja, nå ble det glad.